Regjeringen Solberg er inne i en større krise enn noen gang tidligere. Kommentator mener KrF har kommet i en marerittsituasjon. De vil hverken ha ansvar for å redde Sylvi Listhaug, eller ansvar for å felle Erna Solberg. Aldri før har regjeringen Solberg vært nærmere en regjeringskrise. I dag bestemmer KrF om de vil stemme for mistillit mot justisminister Sylvi Listhaug. Aldri før har en statsråd gått av alene etter å ha fått mistillit mot seg i Stortinget. Men Trond Helleland, du er parlamentarisk leder for Høyre og er med oss fra Drammen. Jeg har lyst til å høre først, hvem mener du har ansvar for den alvorlige situasjonen regjeringen nå er inne i? Jeg mener vel at sånn som den saken har utviklet seg, så er det mange som har ansvar. Sylvi Listhaug ble oppmodet om, eller Jan Tore Sanner ble bedt om å komme til Stortinget for å unnskylde den Facebook-posten til Sylvi Listhaug av Knut Arild Hareide. Det gjorde Jan Tore Sanner. Han unnskyldte på vegne av regjeringen. Han gjorde det Knut Arild Hareide ba om. I tillegg var Sylvi Listhaug der og kom også etter hvert med en uforbeholden unnskyldning. Så den saken burde vært ryddet av nå. Det nå handler om er jo om regjeringen har tillit, og det er det som blir spørsmålet i morgen antagelig i Stortinget. Du sier at Sylvi Listhaug har kommet med sin uforbeholdne unnskyldning, og jeg ser på Facebook og Twitter også at det er fullt av høyrefolk som sprer det samme budskapet. Men hvor uforbeholden er en unnskyldning når du må opp fire ganger på Stortingets talerstol for å framføre den, og når du etterpå stiller opp i et blomsterhav og takker varmt for støtten fra folk som ikke synes du burde unnskyldt i det hele tatt? Det som jeg synes er litt spesielt med denne saken er jo at nå er det snakk om å tolke hvordan en unnskyldning skal oppfattes. Altså, i Stortinget så er det noen regler, og det er at hvis noen blir bedt om å gjøre noe og går opp og gjør det, så har de gjort det. Og Sylvi Listhaug har unnskyldt. Det denne saken nå handler om er jo hvordan regjeringen skal kunne disponere sitt eget mannskap, og det er grunnlovens paragraf 12 som setter rammer for det. Det er statsministeren som har ansvaret for å disponere sitt mannskap i regjering. Og da sier flere at Erna Solberg kunne brukt det er ansvaret til å finne ut at Sylvi Listhaug er upopulær der hun er, hun kunne ha fått en ny jobb. Men programleder, det er vel ikke sånn at de partier som ønsker regjeringen lite vel og som sitter i opposisjon, at det er de som skal bestemme hvem som sitter i regjering. Det er jo en veldig spesiell sak at både Senterpartiet og Arbeiderpartiet har sagt at Sylvi Listhaug kan godt fortsette i regjering, men på en annen post. Det er jo en ny, helt ny form for parlamentarisme der den snur alt opp ned, og Stortinget skal sitte og bestemme hvem som sitter på hvilke poster i regjeringen. Det har jeg aldri opplevd før, og det tror jeg ikke heller statsministeren synes det er noe god idé. Men synes noen i Høyre at det er en god idé? Nei, det tror jeg ikke. Det er ingen i Høyre som synes at statsministeren skal vingeklippes og ikke få lov å disponere sitt eget mannskap. Dette er det statsministeren som vil svare på i Stortinget i morgen, men sett fra et sånn parlamentarisme-tankegang, så blir jo dette snudd helt opp ned. Det er altså statsministeren som da disponerer retten til å peke ut ministre og flytte på ministre. Det er ikke Jonas Gahr Støre som skal sitte og dirigere det. Er du klar for at Høyre kanskje kan være ute av regjering i løpet av en dag? Jeg tror ikke det går så fort hvis det skjer noe, men det er klart dette er en alvorlig situasjon. Jeg vet jo at dette er mye som står på spill, og jeg vil jo si at Kristelig Folkeparti som har landsstyremøte i dag, de har jo sikkert mange vanskelige avveininger, men det som jeg mener bør tenke på er det at den ga så klar støtte til Erna Solberg som statsminister ved valget i september. Det bør telle litt når den da gjør vurderingene i dag av hvordan denne situasjonen skal lande. Ok, der fikk du komme med din appell i hvert fall, Trond Helleland. Takk for at du var med oss.